god på mycket mat och vin och ost och choklad. Så det är mycket kan. Akademi. Det är klart att du gör det något I så gott som hela livet och så slutar med det. Så är det en övergång och det är forskjell på å gå på og gå av og du går ikke av så ofte det gjør du så gjør du bare en gang og nå går jeg av og det kommer til, som jeg har sagt I et par anledninger nå kommer til å være både vemodig og godt noen ganger så har jeg følt at jeg har brukt litt for mye tid på ikke de viktigste tingene fordi det har vært liksom preget dagsorden og så kan det hende at jeg har en feil oppfatning av hva som viktig Men jeg føler at det noen ganger så blir vi politikere ekstremt opptatt av veldig dagsaktuelle ting. Det tar all vår tid, eller ikke all, men tar for mye av tiden vår. Og så bruker vi for lite tid på de tunge og viktige tingene. Så det å, og jeg tror da, håper at når jeg NATO, så kommer jeg til å prosentvis forholdsmessig bruke mesteparten av tiden på de store og viktige spørsmålene. Krig, fred. Sikkerhet og mindre tid på sånne ting som I den store sammenhengen små.